En av de aller viktigste personene i hele norgeshistorien heter Hans Nilsen Hauge. Hans Nilsen Hauge er jo død for lenge siden, men hvis han fortsatt hadde levd, ville han hatt 250-årsbursdag i 2021. Når Hans Nilsen Hauge snakket om Gud, var det som om troen våkna i folk. De begynte å elske Gud og bry seg mer om andre. De mistet lysten på å gjøre gale ting og begynte et nytt liv. Mange i Norge var fattige. Hans Nilsen Hauge skapte arbeidsplasser så mange fikk det bedre. De fikk tro på framtida. Hans Nilsen Hauge fikk folk med seg. Han oppmuntret folk til å bruke talentene sine og satte i gang samarbeid på kryss og tvers av landet. Hauges mange venner ble den første norske folkebevegelsen. Men la oss ta det fra begynnelsen. Hans Nilsen Hauge ble født den 3. april 1771 på gården Hauge. Han vokste opp i en stor familie. De var 8 søsken. Ole, Berthe og Marie. Så kom Hans og Mikkel og tvillingene Anne og Karen. Og så var det lille Jens. Familien hadde også mistet 2 barn, den første Berthe og Anders. Foreldrene, Maria og Nils, var litt strenge, men omsorgsfulle og veldig gode til å jobbe. Den røde prikken på kartet viser hvor Hauge lå, i tunet i Østfold. Ja, huset står der fortsatt. Det ser sånn ut. Den hvite delen er bygd på senere. Her er kjøkkenet. Bøger var viktig på Hauge. Hver dag hadde de høytlesning fra Bibelen eller ei andaktsbok. Og den som leste aller mest i familien var Hans. Han leste mye i Bibelen. Da han var 7 år, kom det en ny prest til tunet, Gerhard Seberg. Han så at Hans var et annerledes barn som grublet mye og hadde veldig lyst til å lære. Hans fikk låne bøger fra Sebergs private bibliotek i hele oppveksten. En gang, da Hans var 9 år, glemte han å lukke ei grind, og kuene kom seg inn på en åger og tråkket ned kornet. Faren ble veldig sint, for han var redd. Tenk om de fikk for lite mat til vinteren. Bare et par år før Hans ble født, hadde masse folk dødd i tunet, fordi de hadde for lite mat. Det var forferdelig. Noen døde av sult, andre var blitt svage av matmangel og døde av smittsomme sykdommer. En gang var det Hans som holdt på å dø. Han var 13 år, og han og faren og broren Ole dro til ei øy i den store elva Glomma for å hente høy. Det gikk jo fint, og her er de på vei tilbake. Men så skjedde det at alle 3 datt ut i vannet. Faren og broren kom seg greit opp. Men hvor var Hans? Der! De fikk dratt han opp. Han var bevisstløs, men overlevde. Angsten for å dø og kanskje komme til helvete satt i Hans lenge etterpå. Han bestemte seg for å ta Gud mer på alvor. Det var altså mye alvor i Hans sitt liv. Samtidig var han veldig klar for livet, og ikke minst for å tjene penger. Han var blitt en ung voksen, og han var god til mye. Han snekret og drev med bier. Han gjorde smedarbeid og prøvde ut nye og bedre måter å dyrke jorda på. Og så drev han handel. Han prøvde også lykken i Fredrikstad, og han fikk jobb i slakterforretningen til Madame Kruse. I Fredrikstad fikk han nye venner. De levde annerledes og mente andre ting enn han hadde lært hjemme. Hans følte seg dratt mellom 2 verdener. En gang, da han var 24 år, lot han seg lokke til å drikke seg full. Etterpå angret han fryktelig. Han bestemte seg for å dra hjem. Det var nok av arbeid på gården. 3. april 1796 fylte han 25 år. Men de feiret ikke så mye bursdager på den tida. 2 dager senere, den 5. april 1796,
var han ute på ågeren. Han sang salmer mens han pløyde. Da skjedde det noe som skulle gi livet hans en helt ny retning. Sjelen hans ble liksom løftet opp til Gud. Han følte seg intenst lykkelig. Samtidig angret han på at han ikke i alle ting hadde tjent den gode Gud. Nå hører han en stemme inni seg. Guds stemme. Du skal bekjenne mitt navn for menneskene og formane de til å omvende seg. Når han kommer hjem om kvelden, forteller ikke Hans hva han har opplevd, men familien kan se at han er forandret. Sånn som han snakker om Gud, om Jesus, spesielt to av søstrene blir med en gang rørt og grepet. Men i ukene etter dette blir mora bekymret for sønnen sin. Han spiser nesten ikke. Han sover nesten ikke. Han sitter oppe om nettene og skriver og leser i Bibelen. Holder han på å bli gal? Nei, han holdt ikke på å bli gal. Det skjønner hun etter hvert. Han har rett og slett hatt et møte med den store Gud. Og Gud har utvalgt hos sin gutt til å forandre Norge. Den våren og sommeren snakker Hans mye med folk i området. Folk har nok alltid trodd på Gud og gått i kirka, men nå blir Gud plutselig mye mer levende for dem. Folk som syns livet er litt håpløst, blir glade og frimodige. Folk begynner å angre på de gale tingene de har gjort, og forandrer levemåten sin. Opplevelsen på ågeren gjorde også Hans til forfatter. Den første boka skrev han på 2 måneder. Den hette «Verdens dårlighet» og var ganske samfunnskritisk. Hans gikk inn til Oslo, som hette Kristiania på den tida, og fikk et trykkeri til å trykke den i mange eksemplarer. Og snart begynte han å reise rundt i Norge. Han gikk og gikk, tusenvis av mil. Han likte å bruke tida effektivt, derfor strikket han mens han gikk. Når han kom frem til et sted, hjalp han til med arbeidet. Han ble fort kjent med folk. Hvilke muligheter hadde de? Hadde de en foss så de kunne starte en fabrikk? Kunne de dyrke jorda på en lurere måte? Om kvelden talte han til dem. Han fortalte fra Bibelen. Han talte varmt om Gud. Han talte strengt om synden. Folk måtte vende om. De måtte slutte å gjøre mot Guds bud. De måtte begynne å tjene Gud og sin neste. Folk lytta. De ville forandre seg, sånn som Hauge sa. Men det fantes en lov, konventikkelplakaten, som sa at sånne samlinger var ulovlige hvis ikke presten hadde godkjent dem. Det var heller ikke lov å reise fritt rundt omkring. Gang på gang ble Hauge arrestert og satt i fengsel. Men heldigvis slapp han ut igjen og fortsatte arbeidet sitt. I Bergen begynte han med handel. Han kjøpte flere skip, solgte korn og salt nordpå, og kom sørover til Bergen igjen med fisk. Han fikk vennene sine til å kjøpe flere handelssteder. I Kristiansand satte han vennene sine i gang med å drive et trykkeri, så han fikk trykt bøkene sine. Hauge var en utrolig populær forfatter. Han solgte og ga bort over 150 000 bøker, kanskje bortimot 200 000. Utenfor Kristiansand, på Eg, lå det et teglverk som produserte murstein og takstein. Eieren klarte ikke å tjene penger på det. Hauge fikk en han kjente til å kjøpe det, og nå gikk det veldig bra med teglverket. Hauge fikk mange gode medarbeidere, kvinner og menn. Noen av de utpekte han som ledere og forkynnere. En av de var den unge kvinna Sara Aust. Hun bodde nord i Østerdalen. Mutters alene reiste hun rundt og forkynte Guds ord og sang. Helt uvanlig for damer på den tida. Og hun startet opp gruvedrift i en nedlagt kobbergruve, så folk fikk mer penger. Og hun solgte smør og ost. Hans Nilsen Hauge og lillebroren Mikkel hadde alltid vært veldig gode venner. Nå startet Mikkel en papirfabrikk utenfor Drammen. Nesten 50 kvinner og menn fikk jobb der.
Noen av de var gamle eller funksjonshemmet og hadde kanskje ikke fått jobb et annet sted. Mor Inger, kona til Mikkel, tok seg godt av alle arbeiderne og lagde mat til de hver dag. De som ville kunne gjøre en avtale om å bli på papirfabrikken hele livet. Da fikk de ikke lønn, men kost og losji. En oktoberdag i 1804 er Hauge på besøk hos Mikkel og Inger. Da blir han arrestert. Igjen. Men denne gangen slipper han ikke ut så fort. De siste 8 årene har vært som et eventyr. Han har reist rundt i store deler av landet, gitt mennesker håp og tro på fremtiden, fått de til å forandre livet sitt, søke Gud og jobbe hardt for familien sin og for andre. For mange er han en skikkelig helt. Men noen er sinte på Hauge, fordi han har fått unge mennesker til å selge slektsgården og tenke nytt, begynne med handel for eksempel. Og mange prester og andre embetsmenn er helt imot alt Hauge driver med. De mener han skaper uro. De vil at folk skal være lydige mot de. Nå har de fått kongen i København med på laget. Nå er det han som har gitt ordre om å arrestere Hauge. Eventyret er over. De neste 10 årene sitter Hauge fengslet, mens han venter på at rettssaken mot ham skal bli ferdig. Det er 10 harde år. Spregingen Hauge blir syk og svag. I 1809 er det saltkrise i Norge. Det er krig og umulig å få tag i salt fra andre land. Da blir Hauge sluppet fri fra fengselet for å starte saltkokerier i Lillesand, i Stavanger og i Nordfjord. Men når det er gjort, må han tilbake til fengselet. Fra 1811 får han lov til å tilbringe mye tid utenfor fengselet, og lillebror Mikkel hjelper til så han får kjøpt en liten gård utenfor Kristiania, Bakkehaugen. Og i 1814, det året Norge får sin egen grunnlov, er rettssaken endelig over. Hauge blir dømt for brudd på konventikkelplakaten. Han har jo hatt kristne møter uten å spørre presten, men han blir frifunnet for andre ting. Han får en stor bot, og han må også betale utgifter til rettssaken. Vennene hans hjelper han med å betale. Etter den lange tida i fengselet orker ikke Hauge å reise så mye mer. I stedet for kommer folk til han. Mange vil ha råd av han. Han holder også kontakten med mennesker i hele landet per brev. Han har forskjellige prosjekter på gang på gården. Han hjelper fattige og leder møter med andakt og bønn. Og så får han altså tid til å gifte seg. Han og Andrea får til og med en liten gutt. Men etter bare en uke dør Andrea. Gutten får navnet Andreas. Senere gifter Hauge seg igjen med Ingeborg Marie. De får en gutt og 2 jenter, og familien bor på gården Bredtvet utenfor Kristiania. Men de 2 eldste barna dør som små. Tenk å miste så mange i familien sin. Hans Nielsen Hauge dør i 1824, noen dager før sin 53-årsdag. Og den lille datteren, Nille Marthea, dør 2 år senere. Av de 4 barna hans er det bare Andrea som blir voksen. Han blir en dyktig og klok prest som mange liker, og lever til han er 76 år gammel. Hauge var viktig for utviklingen av det moderne Norge. Fortsatt er det mange som blir inspirert av han. Kanskje du er blitt litt inspirert du også, etter å ha sett denne filmen? Og her er vi som har lavet filmen. Anna-Margrete Espegren har tegnet mange tegninger. Og de har også Agathe Haugli og Caroline Målen. Selv heter jeg Katrine Tallaksen Skjerdal og er prest i Høvåg. Jeg har ikke tegnet noen ting, men prøvd å sy det hele sammen. Til slutt, en stor takk til de stedene hvor fotografiene i filmen kommer fra. Kristiansand Museum, Hauges barndomshjem som kalles Hauges Minne, Tune Prestegård, Saltholmen i Lillesand,
Bøvåg museum og Setesdalsmuseet avdeling Fennefoss.